Hei sann. Ja, litt sånn improvisert smaking på en tirsdags ettermiddag. Så hvis du sitter og ser på nå, så er det fordi du er på Facebook midt i arbeidstida, så, men det skal ikke jeg legge meg borti. Og det jeg hadde tenkt å smake, det var to oster fra Bos ysteri. Og det som er spesielt med de, er at de er ikke på en måte oster som er i vanlig handel. Det her er en lille aske. Lille aske er jo i handelen, men den her er godt modnet, eller modnet, godt tørka. Så den er på en måte litt sånn puck hard. Og så er det jo den her da, som er en balansé-stil, altså i hvert fall forma er det, som heller ikke er vanlig. Den også er godt tørka, men her er det mer substans, altså her er det mer volym, så den er litt sånn mjukere inn i midten da. Så jeg tenkte det at jeg skulle smake litt på det. Og så har jeg fått min nye kniv i dag. Den synes jo jeg var ganske kul da. Wüsthof, tysk altså. Jeg har Wüsthof-kniver, da ser jeg ikke noen grunn til å begynne å kjøpe eller hive meg på noen sånne andre bølge av verken for det ene eller andre. Så den funker den her. Så hvis vi nå bare tar og deler den her i to, så ser vi litt hva som er. Og som dere ser, her er ikke det hvite som dere vil se på en vanlig lille aske som er fersk og kanskje modnet i vik eller et eller annet sånt. Her har vi begynt å gulne, så det er klart at her er det moden. Her er ikke det noe som gir etter, altså det her er hardt. Så skal det bli morsomt å finne hvor den smaker. Det er sånn. Fin duft da. Det er ikke noe sånn ramme-geiteduft av det her. Men hardt. Det her er jo som å spise sånn konsistensmessig da, en konti eller et eller annet store velkene, sånn påle. Ja. Smaksrik. Begynner å dra seg litt til. Det er ikke den fine, sarte, balanserte melkesmaken du får i en ganske fersk lille aske. Her er det mer smak, her er det mer punch. Men smaker jo fantastisk godt da, til sitt bruk, for å si det sånn. Men her kan du også varme, men ikke over, vær litt forsiktig. For er det så forsvinner den, for så vidt bare smelter utover. Kan ta den på grillen. Ja. Smaker veldig bra her. Det er godt på det. Et snev honning har det sikkert vært ålreit på, og gir litt sødme, for det er ikke så mye igjen av. Det er en konsentrert smak. Ikke noe spesielt geit, ikke noe spesielt fjøs, ikke spesielt salt, ikke spesielt... Det er bare litt mer sånn smaksvolym. Jeg får holdt den litt i munnen og fått tenkt litt på det sånn. Det kan jo hende at hvis du tenker godt etter, så er det bitteliten grann svie bak i ganen. Men det må du forvente med en såpass moden skjev. Det må du. Men veldig godt. Får du tak i det, så smak det. Skal vi kjøpe den andre da? Hvordan verden deler man en sandost? Skal vi liksom ta den på diagonalen da. Prøv det. Ja, altså, her er det mye kvitere. Vi kan jo sette bort den så lenge. Se forskjellen på de to der. Sant? Veldig gul, kvit. Og det er jo, altså nå vet jeg ikke om de her er like gamle, for å si det sånn.
Den vil jo uansett ta lengre tid for å modne, for å tørke. Bo vil si at de er tørka, ikke nødvendigvis modna. Og det er jo for så vidt to sider av samme sak. Det skjer jo samtidig. En ost som modner vil også tørke. Så okay. Eldre blir til mer tørr blir. Så vi skjærer av litt her. Asko, kan du godt spise? Det er ikke noe farlig det. Jops, hvor har vi kamera der? Sånn, det er bedre å bruke her. Ja. Så Asko er helt rein. Så det går fint. Vegetabilsk aske. Ja. Han skulle Han blir morbid her. Ja. Her har man friskhet, mer frukt, mer syre. Som du ikke har der. Har du bare på en måte volym, godt volym. Fint. Her er du litt mer tilbake til skjebrens på en måte opprinnelige form da, eller smak, kall det hva du vil. Med friskhet, syrlighet, med kremet i munnen. Smaker godt, vet du. Ja, nå skulle jeg hatt et glass sånn her. Eller Sauvignon Blanc, nå trenger ikke nødvendigvis å være sånn her. Kan du være en annen Sauvignon Blanc. Fortrinnsvis fransk, vil jeg si. Det er på en måte litt mer avdempet i forhold til om det er stikkelsbær eller hva det måtte være. Solbærblad eller et eller annet. Men det kan jo være Saint-Prix eller noe annet som ikke er nødvendigvis koster skjorta, men som fungerer veldig, veldig fint. Men tirsdags ettermiddag i totida, halv tre tida, det er snart tre jo. Da sitter ikke jeg og drikker vin da. Så det er sikkert sånn gammel greie jeg har. Ja, godt oppdrag. Ja. Ja. God. Det her smaker veldig bra. Jeg blir stolt av. Det vet jeg at du er. Nå. Så må hun nyte det sånn i dag. I morgen er det jo snø. Og kaldt. Det her er jo vår ost da. Vietnam. Nytt liv og i det hele tatt mye bra med geitostene. Det er på en måte som altså, du har skjebr, du har asparges og alle andre primører sånn, som kommer om våren. Og det vitner om nytt liv og det er sånn, vi går mot lysere tider og alt er så bra. Sånn. Så derfor så har i hvert fall en sånn veldig sånn vår greie i forhold til skjebne. Det gleder jeg meg til når på en måte får bikka det verste kulde og ut i slutten av februar. Og de kommer. Nå kommer det jo litt tidligere, så er det vekk da. Og det er stort sett kubbost og bosing som kommer først. Men i dag hadde jeg bosineoster i kjøleskapet, så det var det jeg tenkte jeg ville smake sammen med dere. For den som eventuelt nå har vært på Facebook, og det er jo kanskje ingen. Ja. Nei, men det er greit. Takk for nå. Vi ser oss på onsdag klokken 8. Da skal vi smake en annen ost fra Bo. Og det er røkt fjelltopp. Og den kom til ved tilfellighet. Som så mye annet. Så, ja. Men jeg skal smake på den. Jeg skal ut og få tak i den i morgen, tenkte jeg. Og så blir det litt spennende, for jeg er ikke nok sånn stor fan av smakstilsatt ost, med trøffel, eller med røkt, eller hva. Men, må jeg gi deg en sjanse da.
Så det. Men da ses vi på torsdag, samme plass, klokken 8 om kvelden. Ha det.